Terminbeløp K, et eksempel. Du bestemmer deg for at dine oppsparte midler fra en tidligere video på 424 000 skal utbetales i fast årlig sum de 10 neste årene. Renta er 3,5%. Første utbetaling skjer ett år siste sparebeløp ble innsatt. Hva blir den årlige utbetalingen K? La oss starte med å se på det vi så på i en tidligere video, nemlig at vi sparte opp ved oppsparingsannuitet og fikk 424.195 kroner. Denne oppsparte summen skal vi nå få utbetalt i faste terminbeløp de 10 neste årene. Og da er det denne situasjonen som vi ser på, nemlig at vi her har 424.000 i innskudd, og så skal vi få utbetalt det i faste terminbeløp der, der og der, og de 10 neste årene. Og det første terminbeløpet vi får utbetalt er ett år etter at siste innskudd er gjort. Og nettopp det faktum er jo forutsetninger for at disse formlene skal gjelde, slik at vi da kan bruke det her, fordi de spør etter, det er denne. Og innskuddet vårt K0, det blir jo nå 424.000. Så akkurat det poenget skal vi si her, at innskudd, det er nå K0 på 424.195 NOK. Så når vi har spart opp det beløpet her, da skal vi få utbetalt etterpå. Så dette beløpet spiller nå rollen som innskudd her. Så la oss da bruke den formelen der. Og da får vi årlig utbetaling og da skriver vi jo bare formelen først med bokstaver, så venter vi med å sette inn tall til etterpå, og da blir det R 1 minus 1 delt på 1 pluss R opphøyd i NT, og nå kan vi sette inn tall og får 424.195 gange, og så får vi 0,035, 1 minus 1 delt på 1 pluss 0,035 opphøyd i, og her var n vår lik 10, så da blir det opphøyd i 10. Nok. Så setter vi det her inn i en kalkulator og får 51.006 kroner. Med andre ord, dersom vi setter inn 424.000 inn i banken, og renta er 3,5, og vi ønsker å få et fast årlig beløp tilbakebetalt de neste 10 årene, ett år etter siste innskudd, altså der fra det tidspunktet og de 10 neste årene, så får vi da et årlig utbetalt beløp på 51.006 kroner.